Fabrikkene lå tett langs Akerselva. Fabrikkportene var grensen mellom livet I fabrikkene og livet utenfor. Tidlig om morgenen gikk en strøm av arbeidere inn alle portene. 12 timer senere gikk strømmen ut. Mange var kvinner. «Det stilt I fabrikkarbeidernes bydel om dagen», skrev Oskar Bråten. Inne I fabrikkene, bak portene, var det maskinstøy, tekstilstøv, fuktighet og ekstrem varme eller kulde. Det jenter fra 15 til 70 år. De eldste tidligst ute. De kommer bestandig med niste under armen. De yngste kommer sist. Øre av søvn, grå av tretthet. Foran en arbeidsdag som varer til 6 om kvelden.